Ja, jo det kan skje. Og i det øyeblikket så visste han ikke noen ting hvor hun var hen. Men kan det ikke bare gå da, svarte hun. Nei, sa han. Nå må du holde det. Vi har masse å gjøre i morgen. Hei sann, og velkommen til meg. Jeg heter Preben Olram, og jeg er innleser, stemmeaktør, skuespiller til tider og musiker. Ikke minst, jeg har veldig mange ulike musikkinstrumenter og sånne ting, og jobber 50% med musikk og 50% med innlesing. Og nå har jeg hatt gleden av faktisk å ferdigstille og lese inn en lydbok som skal komme ut til jul. Den er kommet ut nå, men det er veldig julestemning i den. Det er Julekuppet av Arne Lindmo. Har du hørt om Gregor Twist? Nei, da bør du spisse øra. For her kommer et råd fra en gammel sjøulk som kan berge skinnet ditt. Hold deg unna. Alle båteierne her omkring er redde for den gamle knarken. Han eier ei øy der ute i fjorden et sted. Der bor han alene. Sitter vel og pusser geværet sitt og venter på at noen skal sette fot på øya, så han kan skyte den tvers av. Kjører du båt i området, så sving langt unna. Noen sier han er gal. Kanskje. Andre sier han er ondskapen selv. Jo, nå er vi i mitt studio, hvor jeg da jobber så, alene, faktisk. Både med innlesing og med å lage musikk og produsere musikk for andre artister og alt mulig. Nesten 50% med det ene og det andre. Og det her er altså da lest inn lydboken som du kan høre, Julekuppet. Her er det ganske mye forskjellige ting som skjer. Hvis du ser, det er ganske mye musikkinstrumenter. Jeg er glad i litt ulike typer lyder, det har jeg alltid vært fascinert av. Så her kan vi produsere ganske mye. Oi, den er jo spennende. Hvordan lager du de forskjellige karakterenes stemmer? Ja, i Julekuppet så har vi jo da Lukas. Og så er det da søsteren, lillesøster, som heter Emma. Og så er det da en venninne som heter Caroline, som har en kjæreste som heter Malik. Og så har du Gregor Twist, som da er egentlig litt skremmende, men snill på månen. Og så er det den gamle dama som dukker opp, og to menn i butikken. Og så er det sibirske hvite tigere, så det er ganske mye forskjellige karakterer som er der. Hei så, det var du. Fint. Du holder munn, du. Ja, fint. Jeg jobbet litt med det, fordi at veldig ofte så har de dialoger, så de snakker mye sammen. Og det som er litt viktig, det er å skille dem, men samtidig ikke la det bli for tegneserie. Ikke sånn, jeg har dubbet mye og dubber mye tegnefilm og sånn, for Disney og ulike ting. Og da er det veldig opp, man må bruke sånne stemmer, og man kan bruke der og der. Da kan det bli veldig fort, litt sånn karakter, overkarakter kaller jeg det. Her i en bok hvor man skal sitte og fordype seg, man har ikke noen bilder annet enn det som er i boken. I lydboken så er det uten bilder selvfølgelig. Da er det viktig at jeg ikke fargelegger for mye. Jeg gir en mulighet for deg som lytter til å rett og slett kunne lage din egen oppfatning av hva du hører. Først og fremst så må du finne ut om du liker å lese bøker, om du liker å lese, og om du liker å lese høyt. Det finnes mange som elsker å lese bøker, men liker bare å lese for seg selv. Det er en fin greie, men min jobb, og det jeg liker veldig godt med den jobben, det er at jeg rett og slett da, jeg elsker å lese høyt for andre og prøve å få deg, dere, til å få en opplevelse av at dette er noe som jeg synes er fint, og kanskje du også synes det blir fint da. Og da må jeg jobbe litt med rett og slett å høre min egen stemme lese høyt. Kanskje jeg tar opp på mobilen eller et eller annet sånt ting, jeg leser i noen avsnitt, og så hører jeg på hvordan det låter. Og da må jeg kanskje jobbe etter hvert litt med pauser, for eksempel, for å gjøre det litt spennende. For hvis du er ferdig med en setning, så kan det være fint at du ikke bare går rett videre og snakker deg, at du ikke gjør det, men at du rett og slett ikke er redd for å sette deg litt ned og ta en pause. Og så kan du begynne på nytt igjen. Det er litt sånn. Det er ting som ikke er så lett å jobbe med hvis man ikke hører det selv. Så da kan det være fint, som et tips, å rett og slett ta opp og høre på deg selv. Og så kan det være greit å faktisk da ta det opptaket, og ikke være så redd for det.
spill det for andre. Gjør det. Så blir du vant til å kanskje få en tilbakemelding. Og det det beste du kan få. Og det beste du kan få, det rett og slett det at hvis noen sier at dette såpass bra, at dette kan bli enda bedre hvis du gjør sånn og sånn og sånn. Og det har jeg hørt 100.000 ganger. Og det tror jeg gjør kanskje det at jeg synes det veldig fint med den jobben jeg har der. Og det utfordrende å rett og slett få en konstruktiv tilbakemelding. Det veldig fint. Nå har jeg skravlet nok, og håper virkelig at du nyter julekuppet og har en skikkelig fin høst, og ikke minst jul etter hvert. Ha det bra!